Hei og velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg har fått lånt kamera til Martin Tenman. Sjekk han ut her nede. Stor takk til deg. Jeg i Frognerparken, og det første som spawner opp en Ponyata. Denne Ponyataen i 986. Det veldig, veldig bra det. Så vi tar og bruker en Berry, og så tar vi og bommer. Det ikke så veldig, veldig bra det. Men det også, ikke det. Jeg litt utdatert på Pokémon. Jeg har ikke spilt Pokémon på noen par uker nå. Jeg føler at det vanskelig å spille Pokémon, som du ser her. Eller det vanskelig å kaste det. Det veldig varmt. Så da tar vi av denne hetten her. Det ser ikke så veldig bra ut med hette, ikke sant? Jeg traff den på, ja, på tredje, fjerde forsøk. Det veldig bra. Det har kommet Ponyata-spawn i Frognerparken nå. Det ikke nå lenger skilpadde, som jeg kaller det. Men det greit for meg. Litt kjedelig, men det helt greit. Vi har også en Krabby her. Denne Krabbyen her i 472. Og klarte så klart ikke treffe der. Der fikk en Great Cast. Det bra. Nå skal jeg ikke prøve å si Great Cast hele tiden her, fordi mange blir litt lei av det. Men sånn det. Vi fikk den på andre forsøk. Det nice for min del. 160 XP. Som dere legger merke til også, så har jeg også levelet opp til level 28. Så jeg tenker at vi tar en runde som opp til monolitten. Så det får bare være med på turen. Så det viktig å gadre litt pokestopp her. Jeg skal bare dobbeltsjekke. Vi kjører en sånn mygg nå. Denne myggen her ikke det beste av det beste, men det skal være mye bedre lyd enn å bruke intern mikrofon som i kamera da. Det en Zubat, en Drowsy og en Jinx som i nærheten eller på lista mi. Ingen liker Zubat, men og så det Drowsy da. Skal man ta Drowsy? Jeg har jo alt for mye Drowsyer, at det ikke lov. Men 784. Ja, ikke det innenfor det. Det jo langt over det jeg allerede har. Det var en Snorlax i sted. Da kom jeg litt for sent da. Nei, ja, det er sånn det når man har vært borte i noen par uker nå. Så går jeg glipp av masse ting. Det en Gastly i hvert fall der. Det var veldig trøstet som en Gastly. Denne Gastlyen her i, vi ser hvor mye den i da. Den i ja, 491, så det var jo ikke, det var ikke noe skryt over. Det var det ikke. Men, vi treffer på første forsøk. Nå kommer det snart en trapp, som jeg må si til min kameramann her. Hold ut deg ute, det går bra. Det bra. Ok, vi prøver å kaste bannekastet. Jeg skal sjekke om vi klarer å fange en. Det gjorde vi, og det bra. Veldig, veldig bra. Nå kommer det å bråke litt her, så jeg kommer egentlig til å klippe over til at vi har kommet ut fra denne kvoteen her. Ok, vi tilbake etter som at vi måtte ta og justere litt på fokusen her. Jeg skal ta og, ja, skal vi si, prøve å ta denne ponytaen her. Men jeg tar min vanlige runde som mot monolitten. Så jeg tenker at dere kan bare være med. Vi har jo møtt noen andre, enten om det linseluser eller andre folk. Ok, der det noen linseluser også. Det alltid hyggelig det å møte folk. Jeg må si det sånn at, bare for å fortelle deg historie. Jeg har jo mistet mitt speilreflekskamera, som mange vet allerede. Den ble jo stjålet. 1. oktober ble den stjålet. Så vil si at det derfor jeg låner kamera til Martin. Men det virker sånn at jeg fikk en mail nå fra forsikringsselskapet mitt. Og det vil si at jeg får erstatning på det som er stjålet. Det vil si at jeg kan komme tilbake nå og gi dere enda mer trøkk og kvalitet. Dere savner, ikke sant? Pokémon. Ja. Ikke sant? Dere savner Pokémon? Ja! Derfor har det saken med løst, forhåpentligvis da. Jeg ikke så veldig glad at jeg har kommet til en nytt spån her da. Jeg likte skilpaddene veldig godt. Ja, ikke sant? Ikke sant? Dere likte også det? Det var bare jeg. Ja, det var det. Jeg og han var akkurat. Vi bor et annet sted. Ja, ok. Han har blast oss. Det bra. Jeg har jo endelig nå klart å komme opp i level 28 nå. Det har jeg tatt i århundre. Men det har skjedd så mye denne måneden her at jeg kan si at dere har ting, men sånn det. Ser vi en golem? Skal vi se om vi klarer å løpe med dem? Vi jogger litt. Kom da. Hei, vi løper. Vi tar og følger med de folka der. Nå vi et sted jeg aldri har vært før.
Det her er et sted som er helt ukjent for meg. Yes, vi har kommet tilbake. Vi fikk ikke tak i en golem. Jeg vet ikke hva de driver med. Det finner jeg ut etterpå. De dabber, kaniner og alt egentlig. Det blir gøy å se når jeg kommer. Vi skal nå til monoliten, så la oss gå. Dette kameraet som jeg har fått lånt, den spiser opp. Jeg mener bokstavet talt. Den spiser opp batteri. Det er en Drowsy her. Den var i 196. Drowsy vil ikke jeg ha, men jeg sier alltid pleier å si jeg vil ha XP. Jeg vil ha Stardust. Fordi det er greit. Alt er innenfor. Alt er innenfor, så lenge ikke er. Jeg satt egentlig en regel at hvis jeg skal ha, helst ha over 500, men akkurat nå så tar jeg en Drowsy her, fordi jeg har ikke noe annet enn en Drowsy akkurat nå, som jeg kan fange. Men den her var jo veldig hissig da. Alle har vært borte at en i 196 har vært, skal vi si, veldig hissig. Der fikk jeg den til slutt, noe som er bra det. Vi kan jo like godt ta dette pokestoppet her. Får vi da en vanlig pokeball, en baby og en revive. Jeg tenker at ja, vi kan gå rundt på en liten, fordi det er alltid veldig kjekt å ta og gather litt pokeballer. La oss skal vi se, det er en Zubat der, men jeg liker ikke Zubat. Det var det vibrert. Er det en Rattata jeg ser det? Ja, det er en Rattata. Uff, for meg. Det var vondt å se en Rattata og en Zubat. Ja, der fikk jeg i hvert fall to pokeball, en Great Ball. Det er bra det. Der var Ponyta, se her. Ponyta er i 842. Ja, det er ca. 100 mindre enn den jeg allerede fikk på starten av denne videoen her, som var i 900. Det er en rød sirkel. Alle vet jo hva rød sirkel betyr. Så skal vi se. Kom igjen nå, det her klarer vi. Ja. Med Berry så fikk jeg den. Det er bra. Ponyta, Ponyta. Ja, men da kan jeg evolve. Det er bra. Håper bare at Even er... Jeg håper Even er bra. Skal vi se her. Ponyta i 905. Ja. Fortsatt lavere enn jeg hadde, men... Altså, jeg sier nei. Altså, 900 er bedre enn å få... Ja, det er veldig kjedelig å få 100... Rundt 100. Men vi kaster på første forsøk med en Great Ball. Spørsmålet om han hopper ut da. Og det gjorde den! Jeg mangler en candy på nytt da. Ok, det var litt høyt det. Den er litt. Jeg mangler en candy på nytt da. Ok, klarer vi å få den nå? Skal vi se. Skal vi telle. 1, 2, 3. Nei! Hva skjer med det her da? Vi bruker nok en gang en Berry da. Nå holdt jeg å kaste her, skal vi se. Kom igjen til. Ok, nå har jeg brukt litt sjanse her, så nå er spørsmålet her. Hvor mange candy har du? Får vi inn? 1, 2, eller 3. Jeg telte feil, jeg kan ikke telle. Men jeg fikk den i hvert fall. 110 XP, yes! Da var episoden over for i dag. Jeg håper dere likte episoden. Hvis du gjorde det, ta og like videoen. Hashtag Tom Oppstad Plassi. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis du har noen lurer på. Og ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, fordi da kan du bli en del av linselysene. Så snakkes vi. Hopp!